Kommunene driver behandling, men spørsmålet er hvem som skal gjøre hva. Hvilken rolle skal psykologene ha i kommunenes behandlingstilbud? 400 deltakere kommer. De er psykologer og ledere, fylkesmenn og kompetansemiljø som jobber innenfor psykisk helse og rus. Helse- og omsorgsdepartementet kommer for å fortelle oss om kommunenes behandlingsansvar. Og det blir debatt om psykologens rolle i kommunens behandlingstilbud.